Her er det fyllt stopp. Hvorfor det? Blankis. Du klarer ikke å kjøre videre. Nei. Ja. Bakkestart på is, det funker dårlig, altså. Ja. Så da blir det oppvarming med å gå opp til bakken. Da blir det gåtur. Yes. Lykke til. Nei, det er jo fint. Jon Forfang, siste dagen nå her i Sapporo, og det er første gang at du får mulighet til å hoppe med eget utstyr. Kan du forklare litt hva som har skjedd med skia dine? Skia mine ble igjen i Trondheim når jeg flyttet til Oslo. Så ble det litt sånn kluss i systemet derifra. Så har jeg fått lånt meg et par skier da, fra en sveitser, og skien var ok der, men jeg fant ikke noen bindinger som fungerte for meg. Så Det var noe interessant å få prøve det også, så nå er jeg en erfaring rikere. Det er bra. Yes, men det blir gledelig å se deg hoppe med eget utstyr i dag, så jeg ønsker deg lykke til. Tusen takk.